Velkommen. Vi skal se videre på funksjoner og hvordan vi kan bruke digitale verktøy til å representere de grafisk. Vi skal bruke programmet GeoGebra, og vi skal ta utgangspunkt i eksempelet med denne løperen som løp. Når vi starter GeoGebra, så kan man få et bilde som iallfall ligner på dette. Jeg pleier ofte å gjøre noen få justeringer. Jeg Merker av dette krøsset, og huker av med å høyreklikke. og Ønsker å vise rutenett. Før vi taster inn selve funksjonen, så synes jeg det er greit også å justere og merke aksene. Litt. Det kan man gjøre ved å høyreklikke og velge egenskapene til grafikkfeltet. Her har man mange valg. Jeg huker av på X-aksen. Og sier at den skal ha navnet T i enheten minutter. Y-aksen, den husker vi kanskje var S for strekning, og enheten meter. Og hvis man gjør det, så ser vi at aksene blir nå merka med Navn og navn og enheter. Når vi nå skal skrive inn funksjonen, så skriver jeg inn funksjonen akkurat som vi hadde den i forrige eksempel. Jeg har gjort én forandring. Jeg har regna om fra meter til kilometer. Så min funksjon nå, den blir da F av t t er lik ganget med pluss Legg merke til at det er amerikansk notasjon, og komma de må vi skrive som et punktum. Når jeg nå trykker enter, så ser vi funksjonen oppe i venstre hjørne. Vi ser også at den er tegnet inn. Vi kan flytte rundt, og vi kan dra på aksene for å få den til å vise ønsket område. Hvis vi velger pila, så kan vi også merke objekter. La oss også se på hvordan vi kan legge inn tabellen som vi hadde i forrige eksempel også. Da velger jeg vis og velger regneark. Da er det bare å taste inn tabellen akkurat sånn den står. Vi velger den første kolonnen. Der har vi antall minutter. Det var 0, 30, 60, 80 og 100 minutter. Og verdiene. I 0,5, 5,3, 10,1, 13,3 og 16,5. Hvis jeg nå ønsker å flytte disse koordinatene, punktene, inn i det grafiske vinduet, så merker jeg, jeg bare å klikke og dra over Hele tabellen. Høyre klikk, Og så lager jeg da en liste med punkter. Og Hvis modellen min er riktig nå, så skal disse punktene legge seg oppå linja. Det ser vi at den gjør. Da stemmer, ser vi at tabellen stemmer godt med funksjonen. Som vi har fått plottet.